Regjeringen vil nå kutte i velferdsordninger som barnetrygd og kontantstøtte som går ut av Norge, slik at det tilpasses det kostnadsnivået i landet barna lever i. Jeg forventer støtte fra de andre partiene. Igjen, Fremskrittspartiet tør der andre tier. Vi lar ikke norsk politikk stoppes i Brussel, fordi Norge ikke skal være Europas sosialkontor.